Yo, god morgen folkens. Nei, jeg kan ikke svare på yo, det blir bare, nei, ok. Hey yo, er det bedre? Jeg har sett, hallo folkens. Åh, jeg er trøtt. Klokken er 8:50. Det er egentlig ikke så tidlig, men vi starter 10 på skolen i dag. Jeg og Martin skal gå til bussen om 5 minutter. Jeg så oss og Martin natt, vi skal dra på skolen sammen. For det som er morsomt, da jeg på 1 år siden, så kjente vi hverandre ikke. Og nå 1 år senere, så er det sånn. Så er det goes, synes jeg. Nå, skal vi, har vi kledd på oss, jeg har dusja. Jeg har sittet i ta en dusj. Og jeg har på meg mye tjenesteren. Link i bio. Vær så snill, bare kjøp det. Jeg tuddel. Ok, uansett. Det ble litt kreint. Nå, ny dag. Nå skal vi dra og hilse på vennene våre. Forresten, hva synes du om gårsdagens vlogg? Hvis du likte den, ta så likte den vloggen her. Hvorfor flagrer du dem i dag, Ole Martin? Fordi de startet på skolen. Nei! Er ikke det? De flagrer ikke fordi vi begynner på skolen. Det er litt teit. 17. august er det litt mer spesiell å søke opp. Søke opp, du. For nå ble jeg litt usikker, kjær. Nå har vi kommet oss ut. Vi må rekke den jævla bussen. Vi rakk bussen. Klar for første skoledag, gutten min. Ja. Første skoledag. Det ble tittelen på videoen, det. Faen. Kjell. Og vi er på skolen! Hallo! Hallo! Da er vi her på skolen, første skoledag. Hei Sahil, velkommen til skolen vår. Hei, Sahil. Hei, Sahil er ny i klassen vår, han har aldri vært på skolen før. Jeg må sikkert pisse litt kortone, jeg. Han må tisse. Nå gutter, skal vi på Rematusen. Rematusen er min favorittbutikk. Rematusen. Ingen bryr seg om vloggen min. Egentlig ikke. Ingen bryr seg om vloggen min. Drep meg nå. Jeg har handlet på Rematusen. Hva er det du kjøper? Litago. Ja. Tog til meg på rumpen. Han tok meg på rumpen. Kjell, hvis du kunne valgt mellom salami og skinke, hva hadde du hatt? Ja. Salami. Ok. Det er litt bra. Siden større. Kan jeg slå med den? Så drikker jeg. Er det første gang noensinne? Wow! Men du smaker størst? Nei, nei. Det er et fint magisk triks. Helt magisk triks? Ok, se her. Nå har vi mannen du er. Og se nå. Nei, borte! Wow. Må jeg virkelig redigere det, eller? Jeg vet ikke. Nå er vi ferdig på skolen. Nå skal jeg hjem. Ok, du, prikken, jeg lurte på en ting. Du, burde jeg gå i posten og hente pakka? Burde jeg? Du, prikken, burde jeg gå i posten? Jeg tar det som et ja. Jeg går i posten. Du vlogger. Ok? Avtale? Avtale. Ok, så jeg kom hjem i går, jeg hentet pakken, og det er sånn 16 timer siden siste gang jeg vlogget. Og jeg hentet hvertfall pakka, og jeg har ikke den med hit nå, men vi er tilbake på klipperommet. Si hei da, gutta. Hei. Oi, nå går han der. Hei. Hei. Det er vanskelig, altså. Nei. Så, igjen så ble det en kort blogg. Jeg fikk ikke blogget noe særlig i går, for at jeg feiret 1-årsjubileumet mitt. Derfor må vi straffe Henning. Ja, det var kanskje vondt. Ok, takk for at dere så på. Vi ses igjen i morgen. La oss gå til Haugesund. Det ble bra. Ok, ha det godt. Nei, ferdig.